Har du hørt om Voya før? Det har ikke jeg heller. Dette her Voya Free. Det et helt nytt bilmerke, fra Kina selvfølgelig. Her får du en svær familiebil med firehjulstrekk og plenty av hester. Design skal være et fossefall av en grill. Det har vi hørt før fra USA. Du har noen kule turbinfelger her. 255-45-20. Selvfølgelig slimmed dørhåndtak. Og så har du en D-stolpe som ser ut som en sånn targa-bøyle, og det visst meningen at du skal få følelsen av maritimt med den bilen her da. Enkelte jeg har møtt synes at hekken ligner litt på Porsche. Det kan jeg for så vidt se. Voya Free en bil på 4,9 meter. Ganske stor, romslig 5-seter, men ikke på langt nær samme følelsen som en Honji EOS 9 for eksempel. Den jo et skip. Det her føles mer som en vanlig bil å kjøre. Veldig lett å plassere. Ganske kompakt på fjæringene. Selv om dette her en luftfjæra bil, så det ikke noe antydninger til noe duving og sånne ting her. Nesten litt sånn sporty. Når det gjelder kjørekomfort for øvrig, så ruller den nok ikke noe særlig bedre enn en Volkswagen ID4 eller Skoda Enyaq, som står på stålfjærer. Men du har selvfølgelig fordelen med at du kan jo senke denne bilen ned til 11,3 cm når den i performance, og 10 cm opp når du skal ut i terrenget. Det jo en fordel. Andre fordeler for det norske markedet jo at denne her kan jo trekke 2 tonn på kroken, og du har 75 kilo på taket, så den gir jo stor fleksibilitet. Så vidt vi vet, så kan ikke Voya åpnes med føttene, men du kan åpne på nøkkelen, eller på den knappen der, eller innvendig i døra. 560 liter har den her, men på grunn av en utforming som ikke passer vårt koffertsett noe særlig, så får vi faktisk bare plass til 250 liter. Litt skuffende, men det på grunn av at bagasjerommet faktisk akkurat ikke breit nok til 2 store kofferter, og så det veldig høyt gulv og veldig lav hattehylle, som litt av kravet vårt, at bagasjen skal under hattehylla. Slår du derimot ned setene 40-60, så får du mye større bagasjerom. Men som du ser, så det ingen skiluke her, og det heller ingen hendler til å ta dem ned. Det eneste du finner bak her egentlig 2 små knagger til bæreposer, og et 12-voltsuttak. Har selvfølgelig noen lastøgler her også. Det ingenting under gulvet på den bilen her. Men han har en frunk på 72 liter, men den løsningen her synes vi kanskje så litt billig ut. Du får ordentlig storbilfølelse i Voya. Vi sitter godt i 12-veis elektrisk justerbare seter, med massasje, kjøling og varme. Kunne selvfølgelig hatt en forlenget setepute, men jeg får egentlig grei lårstøtte her sånn. Så kan man i tillegg justere nakkeputene. Det kan man for øvrig også bak, både sideveis opp og ned selvfølgelig. Rattet også 4-veis justerbart. Det manuelt, ikke elektrisk. Ellers så jo det her en prototype. Vi har faktisk sjelden kjørt en mer prototype enn det greiene her. Så hele det instrumentpanelet her kan vi egentlig ikke uttale oss veldig bastant om ennå. Vi kan jo prøve å gi en liten guidet tur allikevel. Skjermen virker faktisk veldig kjapp. Her har du jo passasjersiden. Kan jo styre alt det greiene her sånn. Har egentlig de samme funksjonene som man har på den hovedskjermen. Hvis man bare går over hit, så ser man jo menyene her også. Så du kan gå inn i. Her hjemskjermen. Dette her navigasjon. Dette jo hva du spiller. Her det blåtann nå. Så kan du velge Spotify, USB, radio og DAB ligger jo som egen her nede. Mobiltelefon, så har du setejustering her sånn. Her ser du varme, kjøling og massasje. Her kan du trykke inn, og så kan du velge hvilken stol du egentlig vil da. Været ligger der. Ja,
kalender også, antageligvis, etter hvert. Så har man jo nedtrekksmenyer. Dette her faktisk, den t-skjorta utseende. Du kan velge 3 forskjellige utseender. Jeg liker den minimalistiske best. Så kan du gå inn på bilen, på innstillingen her også. Her har du en quickie guide på åpne og lukke dører, bagasjerom. Det har du også knapper på. Men det som det mest spennende her jo faktisk takluka. Du har jo et kjempestort panoramatak som standard, og det ikke noe gardin eller noe, men faktisk selve glasset som endrer innsyn. Ellers kan man gå inn på alle de forskjellige nivåene her, bestemme stemningslys, barnelås, det kan du også gjøre i døra. Og så kan du gå inn på drive mode og velge eco, komfort, performance, outing, som terrengegenskaper. Da løfter den jo seg faktisk til over 21 cm bakkeklaring. Så har du snø, som senker effekten, og så har du individual, der kan du gå inn og stille noen preferanser selv. Og så har du en uttrekksmeny for seter og åpne chargeport og litt sånne ting der. Ganske enkelt å forstå, men som sagt så det veldig mye av det her som ikke virker helt optimalt ennå da. Importøren lover jo at det her skal funke helt smertefritt da på når bilen blir lansert i Norge i november. Midtkonsollen ganske enkel. Du har ladeplate, du har drive modes, en egen knapp for å senke og heve instrumentbrettet, kameravisning, parkeringshjelp og parkeringssensorer, og så har du knapper for håndbrekk. Har du 2 koppholdere, du har en berøringsflate her sånn, som jeg tror nesten ingen vil bruke, siden du har touchknapper, og så har du et stort rom under armlenet. Du har dobbelt midtkonsoll med 2 USB og en 12-volt lader. Også under her så ser det ut som en ladeplate, men det faktisk ladeplata til nøklene, så de skal ligge der. Det ganske store dører på Voya Free, så det veldig lett adkomst her. God plass. Nå det setet stilt til meg, som 1,89 høy. Veldig god plass til taket, faktisk veldig god. Jeg har et par koppholdere her, et godt armlene. Føttene mine har litt dårlig plass når jeg setter det setet helt nederst. Knærne, ingen problem. Det nesten flatt gulv. Det vel kanskje en økning på en par-tre centimeter, som gjør at en midtpassasjer også kan sitte her. Veldig mye hardere setepute på midtplassen. Ellers så har man ventilasjon som må styres forfra, og en USB og en USB-C. Det vel egentlig det eneste av luksus man har bak her. Ikke noe varme i setene, så vidt vi kan se. 2 Isofix-fester på plass, begge bak. Et forovervendt sete har jo selvfølgelig god plass, og det har egentlig et bakovervendt også. Sitter jo justert etter meg. Ikke noe spesielt plass til overs her, men store dører, veldig enkelt å bruke. Og som du ser så det ganske god plass mellom setene her. Så en liten person kan sikkert sitte her sånn. Vi har selvfølgelig vært ute og testet forbruk på bilen. Det må vi ta med en liten klype salt, for dette her en prototype, og det ganske mye som ikke funker her. Blant annet kjørecomputeren stoler jeg ikke helt på. Den viser litt for få kilometer i forhold til testløypa våres, og jeg synes rekkeviddemåleren dansa litt vel mye i forhold til batteriprosenten. Men skal vi tro tallene, så havna vi på 1,81 kWh på mila, og det jo ikke helgærent det. Ikke langt unna hva de selv lover, og det en vel TB-rekkevidde på 500 km. Og det for så vidt veldig bra, for bilen ikke veldig rask til å lade. Vi ankom ladestasjonen med 3% på batteriet, og fylte det til 90%. Den lada aldri over 68 kW, og det jo ganske svagt for en så stor bil med et så stort batteri. Det resulterte i at innen vi hadde nådd 90%, så hadde vi stått der i 1,5 time. Det begynner å nærme seg rekord for mitt vedkommende. Vi fikk dessverre ikke målt forbruket på motorvei, for det helt umulig å nullstille tripptelleren på denne bilen.
Da må du sette den fra deg, la den stå stille ganske lenge, og det jo veldig vanskelig å få til på en motorvei da. Voya ønsker jo å sammenligne seg med Audi e-tron, og det jo ikke rart. Det var jo Norges mest solgte bil, omtrent på samme størrelse, har mye krefter, har firehjulstrekk. Denne her drar jo 2 tonn på hengekroken, så derfor så de jo litt sammenlignbare. Men hvis du ikke trenger så mye hester, eller ikke så mye hengevekt, så nok sammenligningen nærmere Skoda Enyaq og Volkswagen ID4. Så blir det jo opp til deg om du tør å legge 720 000 kroner på bordet for et helt nytt bilmerke. Som vi for så vidt ikke vet hvordan leverer på infotainment og sånne ting ennå heller. Det jo også en ting som vi har sett hos for eksempel Honji, som hadde et uferdig produkt for 1 år siden, og fortsatt har et uferdig produkt. Så det ligger jo litt usikkerhet der da.